denne sekvensen skal vi se litt nærmere på hva ozonlaget egentlig er, og hvordan utslipp fra jorda kan lage et hull i det. Jordas atmosfære er delt i flere lag. Se figur. Mellom 18 og 50 km over jordskorpa er konsentrasjonen av ozon høyere enn i resten av atmosfæren. Dette området kaller vi ozonlaget. En av ozonlagets viktigste oppgaver er å beskytte jorda mot ultrafiolett stråling. Ultrafiolett lys deles inn i tre grupper. UVA, UVB og UVC. UVC er det mest energirike lyset og også det mest skadelige for huden. UVB-strålingen er skadelig for huden i større mengder. Det er UVB-strålingen som gjør oss brune ved soling, og solbrenthet er et tegn på at man er utsatt for mye av denne strålingen. UVA blir ikke stoppet av ozonlaget. Ozonmolekylet består av tre oksygenatomer. Ozon blir dannet ved at O2-molekyl blir spaltet av UVC-stråling. Da har vi to oksygenatomer. Disse frie oksygenatomene kan så reagere med O2-molekyler og danne ozon. Denne prosessen skjer hele tiden fordi det er store mengder O2 i atmosfæren. Den farlige UVC-strålingen blir altså absorbert, og den når ikke jordoverflaten. Det er O2 som hindrer UVC-strålene å komme gjennom. Dette er altså ikke ozonlaget sin fortjeneste. Ozon blir brutt ned ved at UVB-stråling blir absorbert. Strålingen spalter ozon i O2 og ett fritt oksygenatom. Oksygenatomet vil slå seg sammen med et annet oksygenatom og danne O2. Ozon er nødvendig for å stoppe UVB-stråling. Ozon vil bli dannet og brutt ned hele tiden, og konsentrasjonen holdes konstant. Ozon er nødvendig for å stoppe UVB-stråling. Et hull i ozonlaget vil føre til at større mengder UVB-stråling kommer gjennom til jorda. Som nevnt ligger ozonlaget mellom 18 og 50 km over oss. Det betyr ikke at det er et solid lag med bare ozon her. Faktisk er konsentrasjonen av ozon veldig lav. For å illustrere hvor lav konsentrasjonen av ozon er, skal vi gjøre et tankeeksperiment. Vi velger oss et område på jordoverflaten og lager en kolonne som strekker seg ut gjennom hele atmosfæren. Så samler vi all ozon i denne kolonnen til samme trykk og temperatur som vi har i lufta på jorda. Da vil dette laget kun være 3-4 mm tykt. Dette er den vanlige måten å oppgi hvor tykt ozonlaget er. Når vi snakker om hull i ozonlaget, mener vi områder hvor laget er tynnere. Hvis vi hadde samlet all ozon i en kolonne hvor det er et hull i ozonlaget, ville vi sett at tykkelsen er nede i 1,5 til 2 mm. Altså er konsentrasjonen i dette området omtrent halvert. Ozon blir nedbrutt av såkalte KFK-gasser som blir sluppet ut på jorda. Dette er gasser forskere anså som ufarlige før i tiden, og KFK-gasser ble brukt i blant annet kjøleskap og spraybokser. Når disse gassene stiger opp i atmosfæren, kan et kloratom bli spaltet av.
Kloratomet kan reagere med et ozonmolekyl. Da blir det dannet ClO og O2. ClO-molekylet kan igjen reagere med et oksygenatom. Da får vi dannet et O2-molekyl og klor. Nå vi tilbake der vi startet, bortsett fra at vi har ett ozonmolekyl mindre i ozonlaget. Prosessen kan nå gå enda en gang, og vi får enda et ozonmolekyl mindre. Små mengder KFK-gasser vil på denne måten bryte ned store mengder ozon. Montreal-protokollen fra 1987 en internasjonal avtale hvor utslipp av slike gasser reguleres. Den inneholder planer for hvordan utslippene skal kuttes og tidsplaner. Per september 2007 det kun 5 nasjoner som ikke har skrevet under på denne protokollen. Hullet i ozonlaget nådde sin topp omtrent i år 2000. Fra utslippene skjer tar det lang tid før KFK-gassene når ozonlaget. Kloratomene vil deretter bli lenge i ozonlaget og nedbryte ozon. Derfor vil det antagelig gå omtrent 50 år før man tilbake i likevekt. At hullet i ozonlaget på vei til å bli tettet viser at internasjonalt samarbeid har klart å finne en løsning på et alvorlig miljø.